Hallo. Denne videoen skal handle om ukas ord for uke 16. Og hvis du trenger litt hjelp med hvordan du skal gjøre den, så kan du jo se på denne. Du kan skrive klokkeslett og så ukas ord i loggen din. Og den har fire sider. Disse to er samme oppgave, men du kan velge om du vil skrive løkk eller stavskrift, eller begge. Så jeg i dag skal skrive løkke, for nå har jeg skrevet mye stavskrift, så jeg vil øve litt på løkke. Nei, vet du hva? Jeg tror jeg har lyst til å gjøre begge. Bare fordi. Og så er det sammensatte ord 1 og sammensatte ord 2. Så vi kan se på første side sammen. Oi. Neimen. Løkkeskrift nummer 1. Stavskrift 1. Stavskrift nummer 2. Løkkeskrift 2. Ja, det er lov å gjøre feil. Men da kan vi begynne med stavskrift, da. Her er oppgaven skrivetrening og litt lesetrening. Og du skal Skal vi se, hvor er blyanten min, da? Der var den. Du skal skrive et ord tre ganger. En gang over. Skriv over. Sant? En gang etter. Da skriver du det samme under. Så pent du kan. Og så under der igjen så står det 'skriv pent og fort'. Du skal skrive akkurat det samme, like pent, men du skal prøve det like pent, litt fortere. Skal vi prøve å gjøre det sammen? Skal vi se, her står det 'les', 'les', 'i', 'les i', 'les i', 'en', 'en', 'les i', 'en'. Les i en bok. Les i en bok. Ok. Les i en bok. Punktum. Så nå må jeg se hvilke bokstaver er det som går på loftet. Hvilke bokstaver er bare i stua, og hvilke går i kjelleren. Her var det ingen i kjelleren. Noen går på loftet, og den linja ser du ikke her nå, så du må bare se for deg den loftslinja. Sant? Nå skal jeg prøve å gjøre det like pent under. Les Og du ser kanskje at nå, når jeg skriver stavskrift, så begynner jeg oppe. Når du skriver løkkeskrift, så er det motsatt. Da begynner du nede. Sant? Nå skal jeg prøve det like pent, litt fortere. Lesienbok. Sånn. Ja. Les i en bok. Da kan jeg gå dit eller dit. Jeg vil ta den. Ligg i, ligg i, ligg i en, ligg i en, ligg i en st, st, sto, stol, ligg i en stol. Skal vi se, over. Ligg i en st, o. Ligg i en stol. Sånn. Og så etter. Ligg i en stol. Så skal jeg gjøre det samme litt, like fort, nei, litt fortere, like fint. Og så er det disse herre du kan gjøre sjøl. Og om du gjør én eller om du gjør begge, jeg vil gjerne at du tar vare på disse. Fordi vi skal bruke de i en presentasjon i morgen eller i overmorgen. Hvis du har lyst til å være med på det. Så ta vare på de. Det samme med løkkeskrift. Les i en bok. Så, og nå så du jeg begynte oppe. Men det er bare fordi det var en stor bokstav. Ellers så begynner jeg som regel nede. Les i en
Ok. Og så skriver jeg etter. Les i en b. Ok. Sånn, og så en gang til litt fortere. Les i en bok. Så skal jeg gjøre det samme her, og da skal jeg ta vare på disse. Neste side. Sammensatte ord 1. Sett sammen ord. Lag nye ord. Sk, sko. T, tre. Fiske. Skøyte. Skru. Ja, her har jeg streket ut to allerede. De blå, det er det ordet som skal stå først, og de røde er det ordet som skal stå sist, og du skal sette ord sammen og lage nye ord, sammensatte ord. Så jeg har tatt et eksempel. Jeg fant vegg og ur, veggur. Så skrev jeg det der, og da streket jeg ut de to. Skal vi se om vi kan finne en til sammen. Vann, jule, bade, bademelon. Nei, det var rart. Tannlisse. Nei, det var rart. Tekopp. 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 Da skriver jeg tekopp. Da har jeg laget et nytt sammensatt ord. Da kan jeg stryke T, så kan jeg stryke kopp. Da kan du prøve. Så kan du fylle ut. Og kanskje du kommer på egne også. Det er litt morsomt hvis du gjør det. Da kan du skrive flere. Og det er også neste side. Klarer du å finne på egne sammensatte ord? Rockegym har jeg skrevet, og så har jeg skrevet lærerbensin siden jeg satt med kaffen min mens jeg skrev. Skal vi se om vi kan komme på flere sammen. Epleuka. Hva med prikkelogg? Prikkelogg. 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 Ja. Kanskje du kommer på flere. Og hvis du kommer på veldig mange flere, så du kan jo teipe på et ark og lage lista di lang hvis du vil. Da gleder jeg meg til å se hva du har funnet på. Ha det!